Mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min video. I dag tenkte jeg vi skulle spille den nye minigamen på det her, som kalles The Lab. Ja, aldri spilt før. Jeg har bare sett på et par spillet. Jeg vet hva Wacka Mob er, Electric Floor og Boat Wars vet jeg ikke, fordi jeg har sett et par spillet, så de fleste partene har spilt det der. Så, beklager for at dere ikke hører han fyren som snakker, men jeg vet faktisk ikke hvorfor. Åh, det er den her, ja. Ok. Ok, den her har jeg faktisk sett folk spille. Det er et minigame der du bare må prøve å holde deg på de hvite blokkene. Det er parkour, for så vidt. Det er bare ren parkour. Du ser om du skifter til blå, løper jeg over den. Skifter den til lilla. Og så skifter jeg til rett etter hvert. Og den røde bør du da ikke gå på. Så rett og slett. Da hadde jeg rett og slett bare lyst til å recorde en Minecraft-video igjen. Jeg vet det har blitt litt CS i det siste. Og så videre og så videre. Men jeg har blitt dilla på CS, ok? Og jeg begynner faktisk å bli litt smålei i Minecraft, så da ble det bare sånn, rett og slett. Men jeg fikk litt lyst til å recorde Minecraft nå, og da blir det jo Minecraft. Når jeg får lyst til, så blir det jo Minecraft, ikke sant? Ok, løp. Åh, shit. Man kan ikke tråkke på de røde blokkene, tror jeg. Tror jeg. Jeg skal ikke være helt sikker. Men det er det, i hvert fall det jeg tror at man ikke skal gjøre. Og det er jo dritvanskelig å s... Nei! Kan jeg ikke hoppe over de røde blokkene? Jeg fikk tredjeplass, da. Det er jo en atom, så... Neste game var et eller annet. Jeg vet, jeg husker ikke. Jo, Wacka Mob. Det er rett og slett bare skyte mobsa bak her. The mob generators are working too well. There are too many mobs and we need to get rid of them. Shoot to kill. Mobs further away give more points. Ok, skal vi se på mine pro sniping skills. Åh, jeg konsentrerer meg så hardt nå. Ja da. Sorry hvis jeg ikke preker nå, folkens, men jeg konsentrerer meg så sykt hardt. Det er nesten helt skummelt. Kom igjen da, ta han. Han. Kom igjen. Å Gud, nå koster jeg meg. En plass kom jeg på. Jeg kom på første! Jeg kom faktisk på første. Det er nice, det er nice, det er nice. Det liker vi. Det liker vi. Ok, tredje minigame. Use your weapon to destroy other boats. Every time your boat is destroyed, you will respawn with a new ride. Person to break the mask up and respawn with... Nei! For reals, eller? Det er jo dritvanskelig, da. Kom igjen, da. Man.
Kom igjen! Oh my god. Jeg ikke på pallen engang. Nei, fikk jeg et atom da? Nei, fikk jeg første? Fikk jeg første? Dr. Suk, top performance. Yeah! Ja! You are the winner! Wop, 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 wop! Åh, gjett om Monster Miner er sur da. Eller, kom på andre. Han er på andre, ok. Crazy Beast er tredje. Greit. Nei. Haha! Nei, du fikk den ikke. Ok, vi må kjøre en til, må ikke det? Vi bare joiner den. Åh, ble det liten tid igjen. Det var det, vet du. Det var veldig liten igjen. Men jeg lurer på hvorfor jeg ikke hører en fyren snakke. You already have our respect. Ok. Ja, ok, hva blir det da? Det blir Crazy Paint, Breaking Blocks, og Rocket Race. Ok, jeg vet, jeg er litt usikker på det der, men jeg tror jeg vet hva det der er for noe. Så vi får rett og slett se. Det er fint vi ikke fikk noe som vi ikke hadde hatt, som vi ikke hadde hatt. Det er fint vi fikk noe som ikke hadde vært ennå, da. Men det er, ok, det her vet jeg hva er det, det er bare spam-klikk, egentlig. Og jeg har hørt om strategier som er fint å gjøre. Og dem skal jeg gjøre. Så enkelt er det. Jeg er i hvert fall rød. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen, så tar vi litt over her. Kom igjen, kom igjen. Fyller hele den. Han, bra. Så skyter vi litt på veggen der. Oi, der var det mye lilla. Da fjerner vi det. Kom igjen da. Det er veldig mye lilla her. Kom igjen da. Satt og se hvor mye blått er det. Det skal bort da, for å si sånn. Det skal bort. Med en gang. Kom igjen da. Dette går bra. Jeg leder. Ok, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Fjern litt der. 12 sekunder igjen. Det var litt mye gult. Det var litt mye lilla. Litt mye rosa. Ja! Yay, vi klarte første minigame. Det er bra, det er bra. Det liker vi, vet du. Liker dere det? Det er spørsmålet. Ok. Breaking Blocks Experiment 2 out of 3. Ok. Det her... On. Destroy as much of the environment as you can at a given time. Collect TNT from the gold blocks, then drop from pipes above. Og rett og slett var meningen å ødelegge sånn her. Og der er det spade, ja. Kai, kom igjen, kom igjen. Jeg drar innpå. Kom igjen, jeg bare graver under deg.
Og jeg ligger på andre. Å, fy fader, jeg koster meg så sykt. Det er sykt. Takk. Han hjalp meg bare, jo. Er det noen flere gullblokker her? Den smarteste er å ta sand, for det ødelegger mest. Kom igjen, over her. Hvem vant? Fikk jeg helt ned på tredjeplass? Ja, ja, jeg får leve med det. Vi tar siste, som er Rocket. Det vet jeg. Hva, jeg er rød. Greit. Jeg er rød. Ok, kom igjen. Start da! Ok, den starter 5, 4, 3, 2, 1. Go! Kom igjen. Det er greit, det ser ut som jeg har spilt det mye før, men jeg har ikke det. Jeg lover. Ok, kom igjen. Tilbake. Frem. Tilbake. Nei, den fikk ikke jeg. Ok, tilbake. Bort og ta den. Sånn, tilbake. Sånn, jeg må helt tilbake. Løp! Ja! Jeg vant! Yay! Kikke! Ok, da vant vi faktisk to stykk. Det var ett minigame vi tappte, og det var den ene, et eller annet. Jeg husker ikke. Men uansett, vi vant jo. Så tusen takk for å se på alle sammen. Dere må huske å legge en like hele gjengen, og gjerne subscribe om du er ny, det er helt gratis. Og favorite video, og gjerne kommenter hva du vil jeg skal spille neste gang, og så håper jeg vi snart ses igjen. Ha det bra!